Off you go. Nei, det føles godt å være blant topp tre. Oh yeah! Stemningen i huset er veldig rare. Det blir litt sånn stille og kjedelig. Vi er liksom på separate rom, da. Så, sånn, i huset så er det ikke så mye stemning. Alle har mye å gjøre, og du blir sliten etter opplegget. Kanskje det er greit å bare slappe alt av. Nebraska, love ya, you and I, you and I. Jeg tror Astrid betydde veldig mye for stemningen i huset. For hun var den løgneste personen jeg noen gang møtte, liksom. My name is Astrid. Don't be that much again. I hurt myself today to see if I'm... Er du klar til å jobbe så hardt som du trenger? Jeg er egentlig usikker. Jeg vet egentlig ikke helt selv enda. All the pain, the only thing that's real. Jeg har vært lei ganske lenge, egentlig. Men jeg, bare ikke, jeg har vært flink til skjule. Så jeg er litt sånn laid-back, lat person. Så det, jeg kjenner trykk og press, og det begynner å bli lei. Og jeg er alt for hjemmekjær, så det er kanskje det som gjør det. Så har jo folk er glad i hjemme, og hvem har ikke det? Så da føler jeg liksom jeg må være litt hjemme, men det er jeg jo aldri. What have I become? My sweetest friend. Situasjonen min nå er litt sånn frustrert, for jeg har så mye jeg skal øve på nå i forhold til nå til fredag, hvor vi skal fremføre en koreografi. Og så skal jeg spille gitar samtidig og synge, bevege meg, se i kamera. Altså, det er mye ting som skjer, altså, det er mye mer øve i en uke. Det blir veldig kjekt å stå på scenen en vega, vi skal jo danse. Noe jeg både gruer meg litt til og gleder meg til. Jeg føler jeg er flinkest til å danse sånn party rock. Mye dansing funker egentlig ikke så veldig bra sammen, men jeg skal nok øve for å trene noen ut. Jeg er ikke så veldig flink på spesielle typer danser, liksom. Jeg har grei på sving, liksom, og kan fake salsa, liksom. Jeg kan liksom ikke danse noen danser. Jeg er bare jævlig flink på å danse. Det viktigste med dansing er at du koser deg, og bare slipper det løs. Vil du være med og spille, Erik? Kom an da. Jeg har aldri pumpet på et offentlig toalett og samtidig hostet eller laget en annen lyd for at ingen skulle høre det. Jo. Jeg har aldri sett noen av foreldrene mine nakne. Jo, det har jeg. Jeg har aldri ved et uheld brukt ekskjærestes navn på min nåværende kjæreste. Det var i familieselskap. Og så... Du Liv... Nei... Det blir sånn... Åh, det var eksen igjen. Jeg har aldri kjent på et par silikonpumper. Jo. Jeg har aldri hatt sex med noen i dette rommet. Jeg har aldri brukt noe annet enn toalettpapir til å tørke meg med når jeg har vært på do. Jeg har aldri pumpet mens jeg har hatt sex. Well, yes. But of course I am. Jeg har aldri som voksen posert fullstendig naken på et bilde. Nei. Jeg har aldri hatt en hårfrisyre som ville fått alle i rommet til å le i flere minutter hvis jeg viste et bilde av den. Dagen begynner å nærme seg som en stormfront på horisonten. Sterk, uunngåelig
Dagen når slaget mellom to idol-titaner skal utkjempes på en arena de sjeldent har sett maken til. Jeg har så lyst til å komme til denne finalen, for jeg kommer til å... Jeg skal komme til å eie denne scenen. Og slå Spektrum! Jeg har så lyst til å synge Spektrum, og jeg har så lyst til å vinne. Det er egentlig litt rart. Jeg tenker liksom, nå er jo allerede finalen neste uke, og jeg tenker liksom, ok, allerede nå, det gikk fort, liksom. Neste uke? Jeg kan ikke. Skal jeg middagsbesøk? Min taktikk for å komme til finalen er å spille på at jeg er jente. Det er jo ganske viktig for meg å komme til finalen, for da får jeg jo det større stempel. Og jeg er på en måte blant de to beste i året, liksom. Det er stas å kalle seg det. Det er det viktigste jeg gjør i livet mitt akkurat nå, å komme til finalen. Så jeg er inne i idolboblen. Jeg lever i idol-livet, og jeg skal vinne. Jeg skal til den finalen. Det er det som er det som er. Now the end is near, and so I face the final curtain. Jeg må jo tro det at, at jeg vinner idol 2013. Jeg går i hvert fall for å vinne. Which I'm certain. Steffen kan vinne, Siri kan vinne. Kan, men kommer ikke. Jeg har veldig stor tro på Eirik. Jeg tror Eirik vinner. Så de andre tror at jeg vinner også? Ja. Ja, jeg ser den. Ha det bra!